Hei sann, du sitter kanskje med hjemmekontor i dag, du også. Og kanskje har du et fag som nå plutselig skal foregå på nett. Jeg jobber i NTNU Drive, og vi driver på med nettopp digital undervisning. Så jeg skal dele noen lure første steg med deg. Jeg kommer også til å tipse om en del ressurser, og dem finner du lenke til under videoen her. Så ta på deg noe komfortabelt, fyll koppen med noe varmt, og så tar vi undervisningen online sammen. Steg 1. Samle gjengen. Det første vi må gjøre er å sørge for at alle som tar faget samles på én digital plattform. Det betyr at alle vet at det er der informasjonen kommer, det er der fagstoffet deles, og det er der de kan nå både deg og sine medstudenter. Ditt universitet har sannsynligvis en digital plattform som skal brukes til dette. Og hvis du jobber på NTNU, så er svaret Blackboard. Pass på at alle vet om det digitale samlingsstedet, og vær tilgjengelig der. Steg 2. Lag læringsressurser. På universitetet er du kanskje vant med å forelese, med alle studentene samlet på ett sted til samme tid. På nettet så bør du tenke litt mer fleksibelt. Gjør fagstoffet ditt tilgjengelig ved å lage gode læringsressurser, som studentene kan ta når det passer best, og de kan bruke det så mye de vil. Eksempler på læringsressurser, det kan være tekst, lydfiler, video, oppgaver eller andre ting. Folk lærer jo best på forskjellige måter, så jo mer du klarer å variere ressursene dine, jo bedre blir læringsopplevelsen. Alex Strømme ved NTNU har for eksempel laget et veldig fint videokurs for nybegynnere, og det finner du lenke til under videoen her. Video, det kan jo lages bare på en smarttelefon eller med en laptop, og du trenger ikke mer programvare enn PowerPoint. Steg 3. Samarbeid med studentene dine. Vi er jo inne i en veldig spesiell situasjon, og det vet studentene dine også. Digital undervisning kommer ikke til å gå perfekt ved første forsøk, og både du og studentene blir nødt til å lære dere nye verktøy. Det er det bare å være helt åpen om, og på den måten kan du få tilbakemelding fra studentene dine, slik at dere sammen kan finne ut den beste måten å gjøre det på. Blackboard Collaborate er et eksempel på et verktøy hvor du kan kjøre samtidsdiskusjoner med elevene dine. Det kan brukes til faglige diskusjoner, til gruppearbeid eller til tilbakemelding, for å ta noen eksempel. En innføring i Blackboard Collaborate, det finner du under videoen her. Steg 4. Gå på skattejakt. Internett er allerede fullt av gode læringsressurser. Hvis du går på en digital skattejakt, så er sjansen stor for at du finner en ressurs som er nyttig for dine studenter i ditt fag. Da kan du dele en lenke på deres felles plattform, og så kan du for eksempel følge opp med en diskusjon eller en oppgave. Steg 5. Følg et nettkurs. For å lære best mulig, så kan det være lurt å følge et nettkurs i digital undervisning mens du holder på. Da har du en god kilde til ideer, verktøy og opplegg, og du får selv føle på hvordan det er å være en digital student. Da forstår du bedre behovene til dine studenter også. På nettstedet Digit så har du flere gode kurs å velge blant, blant annet kurset Smart læring. Lenke til det finner du under videoen her. Digital undervisning trenger ikke å være bare en dårlig erstatning for vanlig undervisning. Det kan være et spennende alternativ som har en del fordeler. Så for å gjøre det best ut av hjemmekontoret fremover, så gjelder det å samle gjengen, lag læringsressurser, samarbeid med studentene dine, gå på skattejakt og følg et nettkurs selv. Og hvis du har spørsmål, så er vi i NTNU Drive tilgjengelig på en egen Microsoft Teams-site. Lenke til det finner du også under videoen her. Lykke til med å ta steget inn i digital undervisning.